Velkommen til ærverdige vikingskipet på Hamar. Her skal det gås på skøyter. Det er 500 meter på tid. Fantastiske vikingskipet ved Mjøsaspred. Skøytehallen som har gitt oss så mange store sportsopplevelser, ikke minst under OL i 1994. Og i dag skal det nye uforglemmelige øyeblikk skapes. Dette er første par ut på 500 meter da. Espen Lervåg og Bernt Hulsker. Schatzen! Bernt Hulsker fra skøytenasjonen Nederland. Han er en favoritt i parløpet med Espen Lervåg, og det ser vi vel allerede på de første meterne. At Hulsker har en litt bedre teknikk inne. Det kan bli lange 500 meter for Espen Lervåg. Her passerer vi da 100 meter på 22 sekunder. Og ja, han er et stykke bak her. Han tar det pent og forsiktig, Espen. Han har jo levert fine konkurranser her i VG-lekene tidligere. Bernt Hulsker langt ut her, ser vi. Inn i en tung del av løpet nå, men jeg synes han holder stilen fint, Bernt Hulsker, som har vært suveren i flere av øvelsene. Spørs om det blir en beste tid i dag på 500 meter skøyter, men han er i hvert fall i mål der. 1.39,28. Og så må vi vente litt på å få Espen Lervåg i mål. Jeg har så vondt i beina! Sliter med smerte. Nå er stiv nå, ser vi. Melkesyra nærmest spruter ut av ørene på Espen Lervåg her. Kjemper tappert. Nærmer seg målene. Han har ingen sluttspurt å komme med, ser vi. Sklir over målstreken akkurat der. 3.08,08. Og redd det kan bli en av dagens svakere tider. Så en ren VGTV-duell da. Jon Martin Henriksen i ytre bane, Jamel Raki i indre bane. Kom igjen, Jon Martin! Bra, Jon Martin! Og Jamel Raki med en veldig hurtig vektoverføring. Og har også fått den beste åpningen her, ser vi. Forsiktig inngang til svingen. Så skal han vel her bare slippe begge armene og jobbe bra. Han gjør det. Han har bra kontakt med isen. Bra skyv mot underlaget. Mens Jon Martin Henriksen er litt mer forsiktig her gjennom svingen. Det gjelder jo også å holde seg på beina. Ingen ønsker å se fall her. Det var en fin gyngende stil, Jamel Raki. En av Libanons beste skøyteløpere. Det tør vi påstå. Kjemper mot tiden her til Bernt Hulsker da, er i mål akkurat der. Ny beste tid. 1.35,04. Nå kan du bare slappe løs. Hva så med Jon Martin Henriksen? Har et stykke igjen her. Skal vi klare tiden til Espen Lervåg i hvert fall. Ja, se her da dere. Se her for et rørende øyeblikk. Det er jo dette idrett og vinter-OL ikke minst handler om. Så får VG-lekene også sitt eget derlig boyt øyeblikk da. Når Jon Martin Henriksen hjelpes over mål her til sluttiden 2.23,48. Nytt par på start. Det er en ren kvinnelig duell. Linje Meister i indre bane. Amalie Snøløs i yttre bane. Jeg synes begge kommer fint av gårde her. På denne 500 meteren i vikingskipet. Hvor Jamel Raki har foreløpig beste tid. Side om side gjennom svingen. Her kan det jo fort bli den som har siste indre. Det kan bli avgjørende. Her Amalie Snøløs har tatt initiativet i dette parløpet. På vei her mot en god tid. Ser konsentrert ut. Du har fortsatt litt å gi på med her. Jenta som har hatt en flott fotballkarriere. Kanskje har hun en skøytekarriere i vente i mål der. 1.59,24. Hvordan stopper man? Yes. Og Linje Meister. I mål akkurat der. 2.11,32 på Linje Meister. VG-lekene vel gjennomført. High five, high ten. Så skal det hele avgjøres. Siste par. De to forhåndsfavorittene, Svenna og Chartersvein. Tinder Jamel Raki er tiden å slå. Et 35.04. Og se Chartersvein hvor han legger ut her da. Han liker ikke
han, vet du. Og et herlig driv, holder høy fart og ser gjennom svingen. Det er jo nærmest en perfekt gjennomført sving. Han klarer å holde en fin linje her gjennom svingen. Dras ikke nødvendigvis noe ut ved utgangen av svingen heller. Så gjelder det bare å fullføre for Chartersvein. Her i siste ytre, og så får han problemer, og så er han ustøtt og faller Chartersvein. Og dette åpner jo løpet fullstendig. Svenna kommer jagende ikke langt bak. Svenna har siste indre. Chartersvein er opp igjen. Det er klart han blir stiv etter dette fallet. Klarer han likevel å fullføre her. Det kan vel se sånn ut tiden til Jamel Rake. 1.35.04. Den har han vel gode muligheter på å ta. Svenna klarer ikke å komme helt i kapp med Chartersvein, som imponerer på isen i Vikingskipet. For en triumf dette er. Og det er beste tid. Chartersvein i mål. 1.15.76. Svenna inn til nest beste tid. For en avslutning på denne 500-meteren. Og for en avslutning på VG-lekene. Slik ender av denne 500-meteren. Chartersvein vinner. Selv med fall 1.15.76. Svenna blir nummer to, får en etterlengtet opptur. Jamel Rake, flott gjennomført, blir nummer tre. Espen Lervåg, som fikk en fryktelig lang 500 meter, ender sist. VG-lekene sammenlagt da, etter 6 av 6 øvelser. Bernt Hulsker troner på toppen, men til slutt så var det bare 2 poeng ned til Chartersvein. Jamel Rake blir nummer 3. Espen Lervåg 4. Amalie Snøløs blir nummer 5. Vinnie Meister nummer 6. Og Svenna etter skøyteløpet passerer Jon Martin Henriksen. Henriksen blir nummer 8. Det er klart for premieutdeling da, og i kvinneklassen. Vinnie Meister blir nummer 2, trakk seg jo blant annet fra hoppkonkurransen. Så gratulerer Amalie Snøløs med seier i kvinnekonkurransen. Så skal de eneste premiene deles ut der. Jamel Rake, ja, han prøver seg der, men har et messig plass som nummer 3, Chartersvein. Imponerte på skøytebanen. Men Bernt Nikolai Hulsker hadde en solid ledelse etter de 4 første øvelsene. Og alt i alt en fortjent seier da til Hulsker.